Mathias her. Det kan ta på litt og være litt utmattende å drive med outreach, så jeg tenkte å ta litt pause fra, eller i hvert fall trappe litt ned på cubes. Så i denne videoen tenkte jeg å gå litt tilbake til røttene mine igjen og lage en matlagingsvideo. Jeg vet ikke om det heller noe som jeg kommer til å drive mye med fremover, fordi jeg tror jeg har lyst til å trappe litt ned på aktivisme generelt, av hensyn til psyken min og ha overskudd til andre ting, og særlig for å kunne ha mer overskudd til å drive mer med musikk. Jeg hadde jo en vegansk sjømatserie som jeg var ganske fornøyd med. More like a fishy flavor, but not fishy. Fish flavor. Very good. Not just like tofu either. Fish-ish. Det ser jo... Det er jo fisk. Det er jo fisk. Men du spiser ikke det? I prepped it, Shorna fried it. And I was gonna eat it. I forgot to remove the toothpicks. It's just like fish bones. Yeah. I grounded nori and different spices to have in between the layers, and then wrapped one nori sheet around it after. It really gives you a feeling that you are having a meal. It's nice. Men siden da så har jeg kommet frem til en rett som føles enda litt mer som å spise fisk. Så nå lager jeg enda bedre fuskefisk, og det verste at det ikke så vanskelig heller. Det ganske enkelt å lage. Tofufisk jo en veldig bra fiskeerstatning, men det kan være litt tidkrevende eller litt mer styr å lage, særlig hvis man skal legge tofuen i press og marinere over tid og så videre. Mens dette her ganske enkelt å gjøre, og det gir til og med en enda mer lignende tekstur. Så enten du en veganer som savner å spise sjødyr, eller du bare har lyst til å utnytte og drepe litt færre dyr, så det bare å følge med nå, for nå skal vi lage fake fisk av frukt, blomster, sjøgrønnsaker og alger. Dette en kombo jeg likte godt, men man kan også lage en veldig lignende rett med litt færre av ingrediensene da. Nå som det snart jul, eller når du ser dette så har det vært jul, fordi jeg vil jo ikke røpe julegaven, men anyways, jeg tenkte å lage og gi litt fuskefisk til familien min i julegave, så kanskje flere får øya opp for vegansk sjømat. Hvis du ikke har gjort det allerede, så det bare å subscribe til kanalen, og så bare setter vi i gang. Så her ser dere de 4 hovedingrediensene i denne fuskefiskretten. Jackfrukt. Ikke like lett å finne i alle matbutikker, men i noen asiatiske matbutikker finner man det. Jeg har funnet det på A-Food Market og Scanasia. Jackfrukt jo en frukt som ofte brukes i litt sånn kjøtterstatningsprodukter, fordi den har veldig sånn fast og sånn strimlete konsistens. Marinerte artisjokkhjerter, ca. 50 kroner per glass. Artisjokkhjerter, det finner man som regel på norske butikker også. Jeg litt fan av akkurat denne typen, fordi der alle bitene allerede veldig sånn fint skjært opp, sånn at det kan se ut som en liten kreps eller en liten squid eller et eller annet, med sånn der flakete hale til og med, liksom. De der litt større bitene i norske butikkene kan du også bare skjære opp mindre da. Men jeg synes de her har så bra form allerede. Det pleier å koste rundt 50 kroner glasset, uansett hvor du kjøper det. Den var for 55, og så fant jeg den her for 50, så... Og her var det jo mye mer oppi, ikke sant? I forhold. Så jeg tenkte jo, yes, da må jeg prøve en sånn her også. Men som dere ser da, her får du ikke med den der flakete halen til blomsten. Her får du bare med liksom selve blomsterkjernen sånn da. Så her får man jo mer artisjokk for pengene, men da får du ikke helt den der samme fake sjødyr-feelingen og den der flakete konsistensen, eller du ser den litt igjen på kanten her, der hvor de bladene skulle ha stikket opp, ikke sant? Tørka sjøgras, som jeg også har kverna til pulver, så jeg kan bruke det litt mer som krydder. Spare plass og gå raskt å bruke og lage, slippe å liksom kverne hver gang da, man skal gjøre det. Lukt her da, det lukter så fisk. Algeolje, det den jeg bruker som tilskudd. Kapsler. Sikkert lettere å bruke i matlaging hvis man finner flytende algeolje. Det jo litt vanskeligere å finne, jeg bestiller jo så jeg får det i posten. Det kan absolutt være nok sjøsmak med bare sjøgras, men jeg synes algeolje gir det en sånn ekstra piff, ekstra push, liksom. Fiskesmaken, når du spiser riktig fisk, kommer jo herfra uansett, for det jo her fisken får jod og omega-3, ikke sant?
lukter og smaker som tran, så da får du litt den der ekstra, litt sånn kvalmende fiskesmaken, eller de som ikke liker fisk, den smaken de ikke liker da, får du veldig med den. Så jeg synes den gjør litt forskjell. Tørka nori, sånn som dette, er kanskje vanskelig å finne i norske matbutikker, men sånne ark til sushi går det sikkert an å finne, i hvert fall på sånne menyer og sånn. Og her ser dere de andre ingrediensene. Sojasaus, kryddersaus fra Healthy Boy. Det hadde kanskje holdt med bare en av de to, men siden jeg har begge, så bare bruker jeg begge. Eddik, fiskekrydder, jeg kan bruke opp det siste nå. Rødbetpulver. Gjør ikke sånn veldig mye med smaken, men det er bare for fargen da. Da ser jackfruktbitene litt mer ut som sånn laksebiter, og artisjokkhjertene ser litt mer ut som reker eller... Hvis du ikke har sånn pulver, så går det også an å bruke vann fra sånne her sulta rødbeter. Så det er egentlig veldig rart at karmin ikke er forbudt, at de driver og kverner opp røde lus og putter i sultetøy for å gjøre det rødt, når de bare kunne ha brukt rødbeter, som er mye mer etisk først og fremst, men også mye mer sunt. Nå vet jeg ikke hva de farger laksen med, men den blir også farget rød, fordi oppdrettslaks blir jo bare torturert og underernært, så de har jo ikke sånn naturlig rødfarge lenger. Så den laksen du får i butikken er bare rød, fordi den også blir farget. Jeg tar vare på den olja som var i glasset. Siden jeg skal putte det på glass, så kan jeg like gjerne ta vare på olja i glasset, sånn at kanskje det varer litt lenger og hjelper på marinaden, liksom, gjør det litt mer fettete, sånn som fisk, ikke sant? Så får den mengden her, en boks av hver, en liten krukke artisjokkhjerter og en boks jackfrukt, så pleier jeg å ta cirka en spiseskje eddik. Akkurat hvordan forhold av de forskjellige tingene til marinaden kan du jo prøve deg fram selv, hva du synes blir best. 1 til 2 spiseskjeer av hver sånn saus. Så blir det litt tricky. Som sagt har jeg ikke disse i flytende form, bare sånn som kapsler. Så jeg pleier å bruke en veldig skarp eller spiss kniv, bare liksom for å få høl på kapselen da. Da gjelder det å ikke skvise og klemme for hardt med fingrene, for da plutselig bare spruter det algeolje rundt omkring. Så sånn, bare skviser olja ut av den kapselen da. Igjen, det er ikke noe fasit hvor mye man skal bruke. Her tar jeg 4 kapsler på den mengden her. Men jo mer jo bedre, jo mer fiskesmak får man liksom. Så tar jeg cirka en teskje kanskje, med sånn rødbetpulver. Og fiskekrydder. Da blir det siste jeg har igjen nå, til den batchen her. Går an å ha oppi sjøgraset samtidig, men hvis man har veldig mye pulver og krydder og sånn oppi, så kan det bli litt sånn der tjukk saus, og det er lettere å blande det ut med alle bitene og sånn, hvis den ikke er alt for tjukk. Så blander jeg det litt ut før jeg har oppi sjøgraset. Få bitene litt sånn røde først. Akkurat som med algeoljen så er det ikke noe regel eller fasit på hvor mye sjøgras man trenger eller bør bruke. Igjen, jo mer jo bedre. Jo mer fiskesmak får du. Så jeg pleier bare liksom å dekke det litt sånn. Litt mer. Ser jeg. Sånn. Sånn, og da har du retten. Da er det jo bare å steike det og bruke det sånn som du vil ha stekt fisk, liksom. Kan sikkert lages på mange måter. Artisjokkhjerter er godt i fuskegrateng, så det er sikkert godt å steike i ovnen og sånn også, men beste er vel sikkert å steike det med olje i panna, da. Nå tilsetter jeg olje herfra, men hvis ikke man gjør det, så ja, bare pøs på med olje. Er det det sunneste? Nei, men her er det jo først og fremst fiskesmaken vi er ute etter, ikke sant? Og fisk er jo veldig fett, og fett er jo noe som gir mye smak også. Så hvis man prøver å konvertere en karnist, så er det jo bare å gønne på med olje. Check it out! Med egen laget etikette også. Se på det her da.
Det ser jo helt ut som aksebiter og noen andre små sjødyr, er det ikke? Reke, blekksprut, greie, småfisk. Så lett var det. Ofte når veganere lager mat som skal ligne på animalske produkter, så er det ofte noen som spør, hva er vitsen? Noen tror kanskje at veganere bryr seg om dyr, men egentlig så handler det bare om at vi virkelig hater frukter og blomster. Hvorfor gidder du å ta deg det ekstra lille bryet med å sette sammen og lage noe med flere ingredienser som skal smake likt som noe du bare kan få kjøpt ferdig uten å måtte kombinere flere ting? Hvorfor kan du ikke bare kjøpe ekte fisk i stedet for å lage noe annet som skal smake som fisk? Det hadde så klart vært veldig nice med flere veganske ferdige sjømatprodukter i butikkene. Dessverre har vi ikke Vivera sin laksefilet i Norge enda, så gjerne skriv til butikker og mas for at de skal ta inn den. Men svaret på spørsmålet er at jeg kan fortsatt gjøre og spise og kjøpe hva jeg vil, men at jeg ikke lenger vil være grunnen til at noen andre skal bli pint og drept. Jeg ble oppdratt til å se på dyr som mat, jeg likte å ha døde fisker i munnen, men etter å ha prøvd noe som heter empati, at man setter seg selv inn i andres posisjon, og at jeg da så fisketurene fra fiskenes perspektiv, fra ofrenes perspektiv, så er bare all kos og hygge og nostalgi rundt det nå bare bytta ut med skam og avsky. Og nå synes jeg ikke lenger at den kortvarige smaksnytelsen veier opp for at noen andre skal bli torturert og bli fratatt livet. Det har seg nemlig sånn at fisker har smertereseptorer som er koblet til sentralnervesystemer, som betyr at de har bevissthet. Det vil si at inni hodet til fisken så er det et individ med en subjektiv opplevelse av verden, et individ med preferanser og følelser som bryr seg om hva de blir utsatt for. De ønsker å leve og ønsker ikke å få en spiss krok i kjeften, eller å bli kvært sakte og ikke få puste, eller å bli knust levende i nett, eller å bli torturert i undervannskonsentrasjonsleire i 2 år mens de sakte blir spist levende av parasitter. Siden dette er ting jeg regner med at du selv heller ikke har lyst til å oppleve, så burde du være etisk og logisk konsekvent og la være å utsette andre for dette. Jeg ønsker ikke lenger å være en feig, hjerteløs overgrepsmann, så da tar jeg meg heller bitte litt ekstra bry med å skaffe og sette sammen flere ingredienser, sånn at jeg kan få en lignende smaksopplevelse. Men det er jo bare fisker, det er jo ikke mennesker, det er ikke det samme. Jeg vet at fisk ikke er mennesker, men det er ikke bare mennesker som er individer, har følelser og en subjektiv opplevelse av verden. Det har bikkja di også. Å mishandle hunder er ikke galt fordi du synes hunder er søte, eller fordi du har et forhold til dem, og at det er fælt for deg å se på. Det er galt av hensyn til hunden sitt perspektiv, på grunn av det hun eller han da tvinges til å oppleve. Akkurat som at bikkja di har personlighet, ønsker å være lykkelig og få leve ut livet sitt, har egne preferanser og egenskaper som er spesielle for akkurat hun eller han, så gjelder akkurat det samme for fisk og andre bevisste sjødyr. Så for å snu litt på spørsmålet da, nå lever du i en verden hvor du lett kan få i deg alle de samme næringsstoffene og en lignende smaksopplevelse helt uten å bruke dyr. Hvorfor velger du da å fortsette med dyreplaging og massakrering av sårbare vesener som heller ønsker å leve? Veganere har ikke et etisk problem med smak i seg selv, så lenge smaksopplevelsen ikke kommer på bekostning av et voldsoffer. Dyra ga aldri samtykke til det, derfor er det galt. Litt på samme måte som at voldtekt er galt, men at sex med samtykke ikke er galt. Dette er ikke rakettforskning akkurat, men jeg vet at dette fortsatt er litt vanskelig å forstå for noen. Hvis det gjelder deg, så bare si fra, så kan vi gjerne ta en prat om det. Hvis du derimot synes at dette ga mening, og du har lyst til å slutte å være en hykler og leve mer i tråd med verdiene dine, og la bevisste vesener få være i fred fra nå av, så håper jeg du fikk noen brukbare tips her. Og det er bare å fyre løs hvis du vil ha flere tips, eller hvis du lurer på noe. Så det var alt for denne gang. Like og subscribe, så ses vi senere. You are like
Fuck, that hurts. Damn.